Alright, så hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så det lille julaften, og det julaften I morgen, og det helt sinnssykt. Og jeg har ikke julefølelse. Jeg har ikke det. Beklager. Nei, jeg har virkelig ikke julefølelse. Det tragisk egentlig, men sånn går det. Men uansett, I dag så tilbake med enda mer Zoon, og I dag så tenker jeg at vi skulle gi alle spillerne på Zoon en julegave. Tenkte jeg, men først og fremst før jeg startet alt det her, så tenkte jeg, som virkelig, hvor mange jeg som egentlig på Zoom nå? Ok, vi har Jottersen, men først har vi har Starflame, og så har vi Valde, vi har Jottersen, vi har Vice Spen, vi har Music Captain, vi har Truls, vi har Colt Muffin, vi har Multiguru, Spillkontoret med 5 stykker, Kind Place og Search Kawaii. Ok, tenker jeg egentlig at vi må skrive opp dem, egentlig. Men først og fremst så må vi også finne ut på hva vi skal da ha I de kistene her. Så hvis det her for eksempel et eksempelskiste, så tenker jeg egentlig at, ok, det greit å gi noen greie julegaver, egentlig. Så hva da en greie julegave, tenker jeg da? Det å gi en greie julegave, tenker jeg egentlig, med ting som du trenger på. Og det kanskje litt mer noen saplings. Jeg tar to saplings, skal vi gjøre, eller en sapling av hver. Kan du se en birch, det sånne ting vi trenger da, altså, med andre ord så ting som kan få bruk for, altså den har jeg ikke nok av den heller, så det ikke vits så blir det egentlig den treen her, som blir på en måte det vi trenger trenger surkin, kanskje seeds, kanskje noen egg skal vi se eller egg kanskje blir ikke veldig tøft, så blir det veldig bra jeg tenker kanskje noen lapis kanskje 8 lapis vær noe sånt, kanskje en 12 iron, 3 diamanter, 5 coal blocks, og 1 emerald, det vel egentlig litt, egentlig, og kanskje en, skal vi se her nå, hvis vi tar absolutt alt det her og gjør det om til OA-kode, så kanskje en litt wood, ikke veldig masse, men litt rønne, så vi får delt litt rønne, det jo greit, ja, det absolutt bedre enn ingen verre signe, så da tenker jeg egentlig sånn blir det, hvis jeg tar først og legger de treene I midten, med en emerald på toppen, surrounder det med lapis. Det kan jeg for så vidt også gjøre da. Hvis jeg gjør sånn her, sånn. Surrounder det med lapis, og så iron. Hvor vi har det og det, og det. Eller det blir kanskje litt for mye, kanskje. Hvis jeg gjør sånn her, sånn. 2, 3, 4, 5. Sånn I alle fall. Så har vi sånn. Det går fint det der, ikke det? Sånn og... Sånn kanskje? Skal funke. Sånn. Vi gjør litt kult også. Julegave bruker å være litt fint også. Hvis jeg gjør sånn da. Sånn. Der. Og der. Eller så kan jeg også gjøre sånn her, sånn. Slenger jeg på 2 mer koblokser, kan vi gjøre. Så blir sånn her, sånn ble det. Eller sånn, dropper vi syke igjen, så blir det finne overalt. Og sitt senk, tenker jeg. Sånn ble det. Det blir en fett julegave her, vet du. Det tror jeg altså, det her blir stille, det blir stille, ok. Så det her da eksempelet vårt, nå var det ikke noen wood da, men det får vel egentlig gå fint, tenker jeg egentlig at mineraler det som står mest I ordfokus for den fleste spillere på Zoon, så det blir jo stille. Så da tenker jeg egentlig at nå har vi laget den her templaten, så derfor skal vi gå til den første personen, og gi den her julegaven til. Skal vi kjøre da, ta med oss, det blir da Starflame, egentlig. Sånn, tar vi alt der sånn, der, og så går vi og sier vi til Starflame som første ut. Men jeg vet ikke helt hvor Valde egentlig har sin base, siden jeg føler at han liksom litt utenfor her. Men, ja. Ok, skal vi se, hvor har han alt av storage ting? Har han det ned her, kanskje han? Det har han sikkert, han har det her, vet du. Da tror jeg skal, jeg vet ikke helt hvor han på respawn egentlig han. Eller hvor det mest lurt å gjemme gavene her, ikke gjemme, men hvor du satt gavene her da. Så jeg tenker egentlig at vi setter den her, da. Vi setter den der, sånn. Skriver her. Til Starflame.
Gledelig vänta. Önskar dig en god jul. Smilfjäs, ska jag så har man lite kul sin fjäs sån. Hilsen Nordavind. Sån. Där. Och så var det redan signat här, vet du. Det var sån, vet du. Och så var det lapis. Iron. Starflame tror jeg en person som hadde å si Ja, men her var jo bare skit jo For jeg var bare skit I julegave Det tror jeg en sånn person som hadde å si sånn Bare, åh, det her bare dritt jo Hvorfor får jeg dette? Det tror jeg en sånn typisk Starflame å si også, tror jeg Ok, nei, men siden jeg vet ikke helt hvor Valde bor Så tenker jeg at Jottersen blir neste Oi, hva søren? Sånn Ta med chest, og så ta med sign, ta med iron, skal vi se, ta med iron, lapis, diamanta, emerald, coal blocks. Kommer vi ha med, skal ha med saplings, saplings, så det var vel alt, tenker jeg. Det var vel egentlig alt. Ja, nei, men det funker fjell da, det funker fjell, jeg tror det funker ganske bra. Tror det funker faktisk ganske bra også, det her blir ganske fett altså, jeg tror det blir ganske fett. Jeg tror da. Før vi springer til Hjortersen her også, så ble jeg Vice Espen etterpå igjen der igjen, og så... Ja, bytte oss inn bare her. Sånn. Siste vi litt mat. Sånn der, og så setter vi julegaven... Hvor skal vi sette den da? Sette den en plass hvor den alltid liksom, skal vi se nå. Var her, ok. Sånn. Til Hjortersen. Hjortersen ønsker deg... Vent da, skal vi se da. Ønsker deg en riktig god jul. Skal vi se. Ønsker deg en riktig god jul. Sånn, hilsen Nordavind. Sånn, og så blir jeg å designe her igjen. Skal vi se nå. Sånn var det ikke. Gjør absolutt alt som er feil her også. Supert. Der. Sånn. Tjaka-laka-laka-laka-laka. Gjør jeg det for fort, eller? Hva var det jeg manglet nå, egentlig? Hva var det sugens? Hva var det? Jeg vet ikke. Det var det. Sånn. Der. Herlig. Herlig, herlig, herlig. Til Wise Espen. Ønsker deg en riktig god jul. Hilsen Nordavind. Oi, shit, så er det feil. Hilsen Nordavinden. Sånn. Gjør alltid feil, altså når du kommer til det der, så gjør jeg alltid feil. Det skal sånn, sånn, sånn. Og her. Herlig. Herlig, herlig, herlig. Til Mitch the Captain. Så skriver vi på tønnes da, T, Mitch, the captain. Ok, da gjør vi skriver, Mitch, the captain. Jeg ønsker deg en riktig god jul. Hilsen, Nordavind. Der vet du. Sånn, diamanter, diamanter, diamanter. Det blir mye kål, da. Blir jo, ja. Til Truls. Ønsker deg en riktig god jul. Hilsen, Nordavind. Sånn. Til Nei, det var ikke sånn, vet du. Multiguru. Guru. Ønsker deg. En riktig god jul. Hilsen, Moli. Nei, ikke da. Hilsen, Nordavind. Til Quality Muffin.
til Quality Muffin. Jeg ønsker deg en riktig fantastisk nydelig jul. Riktig god jul. Hilsen kjære elskende fantastiske nydelige Nordavind. Nå, søtt altså. Det var søtt, ja. Nei, det var virkelig søtt, ja, Fredrik. Det var søtt, Nordavind. Du en virkelig søting, du. Din luring. Der har de for... de får det å samle igjen der også. Åh, da må vi samle det. Nå skriver vi til Kind Place. Ønsker deg... Det er en riktig god jul. Hilsen Nordavind den til Search Kawaii. Ønsker deg en riktig god jul. Sånn der. Hilsen Nordavind. Der, og så blir det siste designet på det her. Så blir det til å gjøre om det her for et år engang, nesten, hvis serveren her fortsatt er opp da. Det var sikkert nok til å fullføre det her nå. Ja da, det er vel det. Sånn sykehjensene. Der er han. Sånn. Der. Diamanten skal der, emeralden skal der. Nå får dere se her for siste gang. Det er om. Og der, jeg er ferdig. Så da vil jeg si tusen hjertelig takk for å se på episoden her. Det har vært superkult om dere kunne klikke på en tommel opp. Dere har fått om dere har kommentert, om dere har abonnert. Og så får dere ha en riktig god jul så langt. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ha bra.